Når er det dere drar på ferie i år, Ulf? Du, vi reiser neste uke, vi. Tur i turbillettene er alt bestilt. Jaha, og hvor går ferden? Hit. Hit? Ja, vi ender jo opp her, ikke sant? Det er tur i turbilletter. Ja, men jeg mener, hvor er det dere skal? Åh, sånn. Jeg er til Strømstad, naturligvis. Naturligvis? Ja. Åh, du skulle se den campingplassen, Carl. Campinghyttene ligger der, vet du, side om side, som perler på et svin. Du, du har ikke lyst til å komme og besøke oss, da? Jeg tror ikke det, du. Hva i all verden skulle jeg der gjøre? Kose deg, vel? Jo, men du må huske på det. Jeg er et kultivert menneske, vet du, Ulf. Det er de store metropolene som tiltrekker meg. London, Paris, Berlin, Roma. Åja, du, Roma. Åja, du vet hva de sier. Roma ble ikke bygget på en dag. Nei, akkurat. Men jeg ser ikke bort fra at Strømstad ble det. Å nei, nei, nei. Det er ikke ferdig ennå, der. De driver og graver fortsatt, der. Du, jeg skjelver av forventningen, Karl. Tenk deg det. Om en uke så er vi der, vet du. Ingenting kan stå på oss nå. I år har vi til og med vaksinert oss. Vaksinert dere mot hva da? Svensker? Nei, mot bjørn. Bjørn? Ja, det er massivt av bjørn i Sverige nå, vet du. Ja, men det går jo ikke an å vaksinere seg mot dem. Jo da, både Magda og jeg er vaksinert mot sånn skogsbjørn. Skogsbjørn? Ja. Ja, da skjønner jeg. Det er jo flott, det. Ja, er det ikke flott?